Denne seansen, en historiefilosofi forelesning av Andrew Thomas på VG2. Vi skal ta for oss renessansen i ukene fremover, og det er heldigvis en mye kortere periode enn vi har behandlet hittil, så forhåpentligvis blir det enklere å skaffe seg oversikt. Når man tenker på renessansen, så er det vanligvis et ganske lite utvalg ting man tenker på av store begivenheter. Så jeg vil gjerne gå gjennom noen få begivenheter som hadde veldig mye innflytelse gjennom renessansen. Vi skal pakke ut noe av innflytelsen etter hvert, men her vil jeg gjerne koble det tilbake til middelalderen, for eksempel, og andre perioder. Bare for å se at renessansen ikke kom til verden fra intet sted. Ordet renessanse, det betyr, det kommer fra det franske ordet renaissance, som betyr en ny fødsel, og født på ny. Og det er fordi man tror på en måte, altså man oppfattet det som en helt ny, uforutsett utvikling. Vi kan diskutere det etter hvert. Det er veldig mange forskere som da ville sette veldig spørsmålstegn til betegnelsen. Fordi man oppfatter, altså betegnelsen på en måte hevder veldig mye, at det er først i renessansen at mennesket oppdager sin egen natur, at mennesket som sådan blir født, at man blir til et ordentlig menneske, at man blir selvstendig og frigjort fra religionens lenker. Og jeg vet at dere har lest sånn historie, at det har blitt undervist i den historien, nettopp fordi i deres oppgaver så pleier dere alltid å snakke om at middelalderen handlet om overtro, om guddommelig og om religion, om undertrykkelse fra kirken. Og dermed har vi den store frigjøringen i renessansen. Dere er ikke alene om det, selv om jeg pleier å helle litt kaldt vann på det inntrykket. Det er et inntrykk som veldig mange historikere har delt gjennom århundrene. Og grunnen til at jeg prøver å helle litt kaldt vann på det, er at vi har mange renessanser gjennom middelalderen også. Vi hadde den arabiske renessansen, og vi hadde den høymiddelalderens renessansen i 1200-tallet, for eksempel. Så jeg vil gjerne at man skal se på middelalderen også som forskjellige typer renessanser. Men la oss holde drømmen varm nå, fordi nå skal vi studere renessansen, og vi skal se hvorfor er renessansen så utrolig vakkert og så veldig stort og frigjørende. Hvorfor bør vi snakke om en periode i det hele tatt? Man bør alltid rettferdiggjøre sine historiske skilder, akkurat sånn som jeg har bedt dere om å rettferdiggjøre en skille mellom antikken og middelalderen, så må vi da rettferdiggjøre en skille mellom middelalderen og renessansen. Og jeg synes vi kan se en stor forskjell, en stor forandring mellom disse to periodene, i hvert fall mellom 1300-tallet og 1500-tallet, fordi perioden vi snakker om, det er forskjellige måter til å stadfeste det, men vanligvis så sier man at renessansen begynner på et eller annet tidspunkt i løpet av 1400-tallet, og så er den ferdig på et eller annet tidspunkt i løpet av 1600-tallet. Eller den går videre, kan vi si, i den perioden. Så hva er det som skjer i 1400-tallet som gjør den store forskjellen? Eller hvor ser vi forskjellen? Kort sagt, vi går fra kunsten sånn som dette i 1300-tallet, enda tidligere her, i 1300-tallet. Dette er en ganske typisk middelaldersk bilde. Jeg har prøvd å velge et julebilde for sesongen, og vi har Maria og Jesus midt i det. Det er et religiøst tema, og nesten på taket til stallen her er en stjerne. Det er omringet av mennesker som ser ut som de klatrer på taket, og det er ikke godt å se dimensjonene i stallen. Det ser ut som hvis Maria står opp, så kommer hun til å måtte krabbe ut av stallen, og esle og oksen, de er utrolig små.
Med andre ord, dette bildet fremstiller størrelsen på menneskene, ikke etter perspektiv, men etter hvor viktig de er i bildet. Vi har bitte små sauer helt nederst i bildet, og ikke minst når vi snakker om nederst i bildet, det ser ut som det er en egyptisk par der som setter et barn i en kurv. Det er antageligvis Moses-fortellingen, så bildet lager et historisk poeng med å si at Jesus gjør det som Moses gjorde i det gamle testamentet. Med andre ord, dette bildet er ikke særlig realistisk, det har et budskap, men det er ikke opptatt av å fremstille en situasjon som noensinne skjedde. Den vil gjerne si deg noe, men den vil ikke fremstille noe. Ok, fra det som skjedde i 1300-tallet, så den berømte Leonardo da Vinci's Mona Lisa, eller La Joconde, som du kan finne i Louvre også i dag, her ser vi en helt annen form for realisme. Man ser ansiktsuttrykk, man ser muskulatur, man ser beinstruktur. Man ser i bakgrunnen utrolig mye detaljer om ting som kunne vært i bakgrunnen her. Geologiske strukturer. Altså, Leonardo har studert sin modell. Veldig nøyaktig. Han har sett nøyaktig hva som skjer med håret hennes, hva som skjer med ansiktet hennes når hun har nettopp det uttrykket på seg. Med andre ord så kan vi se med renessansen kunst som er mye mer opptatt av realisme. At man skal fremstille nettopp dette øyeblikket i historien. Og historien kunne vært annerledes. Man kunne fremstilt et annet uttrykk, men man vil fange nettopp dette. Og det er en stor forskjell. Ok, det var kunst. Vi går videre. Litteratur. I 1300-tallet for eksempel så finner vi superkristen litteratur, åndelig litteratur, veldig spesiell litteratur som handler, som lager opp og dikter opp masse morsomme, interessante, nye metaforer for Jesus. Jesus som min elsker, Jesus som min mor. Og veldig, veldig sær litteratur på mange måter. Og vi finner det over hele Europa i 1300-tallet. Ellers så finner vi også korte komedier, altså vi finner små eventyr og fortellinger, som for eksempel Canterbury Tales av Geoffrey Chaucer fra 1300-tallet. Mens i 1500-tallet så har de en velte med nye, med skuespill, ikke minst. Altså, plutselig så har vi vanlig sekulære skuespill. Man hadde hatt kirkelige spill før, men nå har vi ordentlige skuespill på teater. Og vi har tragedier, i stor grad etter modellen fra gresk antikkens Hellas. Så en ny omveltning der. I arkitektur, i stedet for gotiske domkirker med masse pynt og masse, man legger til nye ting og man strekker mot himmelen, så har vi solide strukturer som bygger på greske modeller av søyler og arker. Og man oppnår nye høyder med arkitekturen i renessansen. Og når det gjelder reise, altså hittil så har man bare reist østover, og man har oppdaget nye kulturer og nye kulturmøter østover. Og når vi har snakket om påvirkning fra andre kulturer hittil, så har det alltid vært stort sett Mesopotamia, kanskje Nordafrika og deres forhold til Europa. Til og med Marco Polo, som gjorde helt utrolige reiser i middelalderen og kom hele veien til den fjerne øst. Også han var, det var øst som det var snakk om. Det er først i 1400-tallet at man reiser vestover. Og det er en helt, helt ny retning som ingen noensinne har gjort før. Bortsett fra deres berømte vikinger, og kanskje noen irske munker, den irske munken ved navnet Brendan. Men poenget er at vi har en helt annen tendens ved renessansen. Og så et nytt verdenssyn med den polske
naturfilosofen Copernicus, Nicolai Copernicus, så går vi fra en klodesentrert verden, et klodesentrert univers, til et solsentrert univers. Og hans nye system skapte en del problemer for ham. Han hadde det egentlig ikke så vanskelig som Galileo etter ham. Men etter hvert så altså, det var overbevisende bevis, vitenskapelig funn som han la til grunn. Og etter hvert så vant han, altså det var folk som trodde på ham, for å si det sånn. Vi måtte innrømme det. Også i denne sansen så måtte vi innrømme det. Ok, la oss gå litt inn i dybden på et par områder. Vi skal se litt nærmere på reisen vestover, vi skal se litt nærmere på trykkekunsten, vi skal se litt nærmere på reformasjon som en forberedelse til hva som kommer etterpå. Dette er da en fremstilling av Thanksgiving-festivalen, eller den første Thanksgiving som amerikanere feiret for et par uker siden. Jeg skal i hvert fall ikke gå inn i de historiske detaljene på hva som faktisk skjedde der. Men 1492 er datoen som de aller fleste forholder seg til Columbus oppdager Amerika, oppdager i anførselstegn. Som om det ikke var noen menneske der fra før. Og det er det vi forholder oss til hele tiden, og det er det som absolutt har gitt renessansen en del av sin glans, sitt ry. Men jeg vil føre til noen andre datoer her. Altså 1300-tallet for eksempel, det osmanske riket, eller det ottomanske riket, som det også heter på norsk, blir til. Dette gir ny fart i Østens inntog i Europa, kan vi si. Som vi har snakket om før, så går den store blokken rundt Mesopotamia er styrt av ulike makter gjennom hele verdens historie på mange måter. Men i hvert fall hittil så har vi hatt persene, vi har hatt grekere i en stund, Roma har styrt det i en stund, og så har Partia styrt det en stund, masse, og Sasania, masse forskjellige, og så kommer det arabiske halvøyet og velter opp og overtar hele det området, og styrer det en stund. Dette er, det osmanske riket er nok en muslimsk rike, men overtar makten fra kalifene som hadde det fra før, og det er basert i Tyrkia. Og da er de sultanene fra det osmanske riket som ekspanderer sitt rike fra Tyrkia gjennom Mesopotamia og sørover. Men også så begynner de å ekspandere inn i Europa, i hvert fall Østeuropa. I 1453, da er vi midt inne i, fordi dette begynte i middelalderen, men i 1453, da er vi midt inne i renessanseperioden. Det er da Konstantinopel, eller Istanbul, faller til det osmanske riket. Dette er byen som ble oppfattet som den nye Roma, den andre Roma, og hadde blitt grunnlagt i 300-tallet og hadde klart å stå imot alle kommere helt fram til nå, hadde jo opplevd sine vansker, hadde blitt beleiret og erobret på ulike måter av ulike folk, men hadde alltid klart å stå opp igjen etterpå. Det er ingen som hadde klart å holde Byzantium, eller Konstantinopel, imot det byzantiske, de byzantinske maktene i lenge. Men i 1453 så falt den for siste gang. Da ble den overtatt av det osmanske riket, og etter hvert så fikk den danne Istanbul og ligner mye mer på det riket som vi kjenner til i dag. Det osmanske riket da
ekspanderer i Øst-Europa, og i 1529 så beleirer den Wien. Den er kommet rett opp til på mange måter kjernen av den europeiske Romerriket, eller de oppfattet seg selv som fortsettelsen av Romerriket. De klarte ikke å beleire Wien, men det ble en tankevekker for resten av Europa. Hele Europa skjelver når Wien angripes. Og det er uforventet, det er uforberedt, og det går nesten gærent for Wien. Men de klarer til slutt å beholde byen. Men dette er såpass traumatisk for de aller fleste europere, at de ikke lenger er så interessert i å reise østover. Dette er den siste, på en måte, spikeren i kisten til drømmen om å ta tilbake Midtøsten. Og fra denne perioden så trenger de på en måte et nytt område til å ekspandere selv. Og det er nettopp derfor, fordi det ottomanske riket har såpass selvtillit og såpass tydelig kontroll på Østen, at Europa må se vestover. Så vi pleier alltid å tenke på man ekspanderer vestover, man reiser vestover for å fullføre sine drømmer, for å gjøre det, gjøre noe vakkert og stort, og fordi man er såpass vellykka i Europa. På mange måter så kan vi si at man reiser til Amerika fordi man er såpass mislykket i andre områder. Det er én forklaring av det. Vesten begynner å respektere og frykte Østen, og dermed må de velge nye veier. Trykkeri. Det er mange ting som trykkeri har påvirket, og reformasjonen blir nok et hovedpoeng her. Men det vi skal studere nå er, hvor kom det fra? Mange mileperler som har ført fram til det første trykkeriet i Europa, som Johann Gutenberg hadde i 1440-tallet i Tyskland. Og interessant nok, noe av det første han skrev ut var avlatsbrev. Men vi kommer tilbake til dette. Kina og Korea hadde allerede trykket bøker i 1300-tallet. Så dette er overhodet ikke verdens første trykkeri. Og det er gjerne det man smykker seg med når man snakker om Gutenbergs trykkeri. Men beklager, det er kineserne som kom først. Så det var den ene milepæle, at det allerede var på plass. En annen ting er papir, utviklingen av papir. Fordi som vi vet, i Egypt i antikken så brukte man papyrusplanten til å skrive på. Og etter hvert i Europa så skrev man på pergament, eller vellum, som er tynne skiver med skinn, som man kan skrive på, og man kan bruke på nytt ved å bare mer eller mindre barbere av et lag og skrive om på nytt. Men papir, som der du tar gamle biter med tre og stoff og ting, og koker det sammen. Det ble utviklet også av Kina, og det er så tidlig som det andre århundret etter i vår tids regning. Og vi har sett at den ble brukt i den arabiske oversettelsesbevegelsen. Bibliotekene i Babylon og i Midtøsten generelt ofte brukte papir til å, man hadde papir tilgjengelig slik at folk kunne skrive notat. Og det var i hvert fall i 1100-tallet, nei, i 11. århundre, at vi ser at det var i bruk. I Vest-Europa så måtte nok vente til det 14. århundre før vi fikk bruk for papir. Men det er klart, selv om man brukte vellum eller pergament noen ganger i trykkeriet, så ble man ganske fort klar over at det var papir som gjaldt. Det var papir som var det aller enkleste som muliggjorde
trykking av store bøker. Dette som dere ser her er en av de første Gutenberg-biblene. Det fins bare noen få eksempler som har overlevd fra 1400-tallet, og de oppfattes som verdens dyreste bøker. Fordi dette er selve et av de første trykkede bøkene i hele Europa. Den er selvfølgelig på latin, og man klarte å trykke det ganske fort i forhold til den gamle metoden, som var å be en munk om å skrive ut hele greia sjøl. Reformasjon. Som dere sikkert vet, og som dere sikkert har hatt oppgaver om før, så handler reformasjonen om mangt og mye. Det handler om moralsk forferdelse til avlatshandelen, den kirkelige bruk av økonomi på den måten, men den handler også om investiturstriden, hvor mye får paven lov til å si om sekulære saker. Den handler om mange av reformene som ble innført ved begynnelsen av investiturstriden. Gregorius den 7., som dere kanskje hører, husker, sa noen av de verste tingene om kongene i det 11. århundre. Han innførte også en masse reformer, blant annet at det ble forbudt for prester å være gift. Det var først i det 11. århundre før det så fikk prester lov til å være gift. Og dette så Luther for eksempel at bare ikke holdt. De aller fleste bare hadde hustruer i anførselstegn, for eksempel, eller. Og det handlet også om å sette spørsmål til etablerte normer. Reformasjonens tid og renessansens tid var en tid av usikkerhet, nettopp fordi man hadde oppdaget og man hadde utviklet såpass mye. At så mye skjedde samtidig. Tvil til paven. Oppdagelse av en verden som ikke er i sentrum lenger. Så det er en bølge de som var med på reformasjonen, de på en måte var med på. Reformasjonen handlet også om lesing i stor grad. Wycliffe hadde allerede oversatt Bibelen fra latin til engelsk, og Martin Luther gjorde det samme i rasende fort, egentlig. I reformasjonen så var det stadig flere som lærte seg gresk, og Luther var en del av den på en måte humanistbølgen, humanistbevegelsen i sin ungdom. Folk som lærte seg gresk for å lese disse gamle greske kildene sjøl. At man fikk tilgang til disse kildene etter hvert også. Antageligvis så oppdaget man en del gode kilder fra Konstantinopel. Da den raste, så ble det flere som på en måte tok sine skatter rundt i Europa. Masse forskjellige grunner til at man fikk tilgang til bedre skriftmateriale, tekstmateriale i renessansen. Men en annen grunn er at man lærte seg, det var flere som lærte seg gresk, og hebraisk for den saks skyld. Så da kunne man lese Bibelen, og man kunne oversette Bibelen. Et brennende spørsmål i 1500-tallet var, hvem er det som egentlig får lov til å lese Bibelen? Det handler ikke bare om hvem skal vi tro på, det handler om hvem som skal få lov til å lese i det hele tatt. Fordi man blir redd for at hvis alle får lov til å lese, så kommer de til å komme med vanvittige konklusjoner og tro på dem helt av seg selv. Uveiledet lesning ble oppfattet som utrolig farlig. Og dermed ble det forskjellige på ståsted. Det er noen som mente at bare prester viede, bare de som var utdannet til prest eller religiøse mennesker, altså, det vil si munker og nonner, fikk lov til å lese. Noen som mente at bare menn burde få lov til å lese. Noen som mente at bare adelsmenn, adelsfolk, fikk lov til å lese. Det er en hel rangering av ståstedene, helt ned til ideen om at alle bør lese. Barn,
kvinner, menn av alle klasser og alle aldre bør få lese. Og det var den radikale, men det er det ståstedet som til og med de beste reformatorene nok ville vært litt grann ubehagelig med. Jo, men med veiledning. Alltid med veiledning. Fordi det å la hvem som helst lese, det er farlig. Det er politisk farlig, det er religiøst farlig. Stort sett så kan vi si ut fra alle disse begivenhetene som skjer, så er det, handler ikke renaissansen bare om en stor selvtillit, en stor oppdagelse av den menneskelige ånden, den menneskelige vesenet, at man oppdager at man har selvtillit til seg selv, at man kan tenke uavhengig av kirken. Man kan godt si heller at renaissansens ånde er, jeg vet ikke helt hvor jeg er. Før kunne jeg stole på at jorda er i hvert fall fast. Før kunne jeg stole på at i hvert fall så kan vi stole på paven. I hvert fall så kommer ikke kirken til å føre meg bak lyset. I hvert fall, Bibelen kan jeg stole på er den samme til evig tid. Men nå er alle disse tingene i bevegelse. Og det er derfor du finner i dikt, i litteratur, i teaterkunst, masse forskjellige uttrykk av at ting er i bevegelse. Vi vet ikke helt hvor vi er. Og hvis du leser for eksempel Shakespeare's mest romantiske dikt, Let me not to the marriage of two minds admit impediment, så sier han, Love is an ever fixed mark. Det er en evig fastsatt merke. Det er noe som ikke flytter på seg. For i renaissansen så var det svært lite som ikke flyttet på seg. Alt flyter, som Heraklitus sier. Og det er spennende. Det er utrolig uroligende for uroligende. Fordi det betyr at når vi prøver å gå ut i et nytt hav, når vi prøver å navigere verden, så vet vi ikke lenger hvor hjemme er.